Da skal vi starte med logaritma på side 221. Logaritma. Men før det så vil jeg gi bare en liten digresjon på det her med dimensjonsanalyse, så jeg skal bare si litt om det her. 4-3, dim-analyse. Analyse. Og det har noe med å gjøre. Dimensjonene, altså vi så at TK0, det var, hva det var, 20.000 var det? Nok. Mens X0, og det vi forstod hva både X0 og TK0 betyr. X0, det var bare 10.000, og det var ikke noe av benevning bak. Det er bare et antall. Så det vi ofte bruker å gjøre da, det er å gjøre dimensjonsanalyse, og bare å se på dette her, og ofte så bruker vi å skrive da, ikke hva spesiell, ikke som, altså det er en notasjon som kan brukes i en del sammenhenger. Hakeparentes K0, det er da nok, mens hakeparentes X0 er lik 1. Det betyr at dimensjon, enheten TK0, det er kroner og øre. Enheten til X0, det har ikke noen dimensjon, det er dimensjonsløst, eller ingen benevning. Så det her betyr ingen benevning. Ingen. Benevning, ikke sikkert dere ser dette her, men de sier det høyt nå. Ingen benevning. Og så bare en liten ting i forbindelse med det her med dimensjonsanalyse. Som vi kan se på. Øverst på side 218, for der står det følgende ting. Hvis vi har e oppe til minus alfa gange p, og så tar vi dimensjon på en eksponensialfunksjon. Altså en eksponensialfunksjon som sådan, det er jo bare 2,7. Altså e 2,71 og så videre. Så dimensjon til en eksponensialfunksjon er alltid 1, altså den er ubenevnt, alltid. Og det finnes ikke et eneste unntak i hele verden. En eksponensialfunksjon, den har ingen benevning, slik at det her betyr, er at hvis vi har total kostnad P er lik TK 0 ganger E oppe til minus alfa ganger P, så ser vi at venstre sida, total kostnad som funksjon av pris, hva slags benevning har den selvfølgelig? Hvilke benevninger er venstre sida? En kostnad. Den har nok, ja. Riktig. Så hvis vi ser på hva lagt benevning har TK0. Den har også nok. Og det skal multipliseres med en eksponensialfunksjon, og den har benevning 1. Så det betyr at venstre sida er nok, da må også høyre sida være lik nok. Det er sånn det må være, og bør være, og skal være. Slik at uansett hva slags benevning som er på venstre sida, så må den benevningen også være på høyre. For venstre sida er jo lik høyre sida, da må også benevningen være lik. Det er ikke noe at bare tallet er lik, men benevningen også er lik. Og derfor så ser vi at nå har jeg visket ut som sto her i forrige time, da, men da så vi at alfa her var 0,08, var det ikke det? 1 over nok. Jo, for det som er saken da, er det at hele det greia her må også være benevningsløst. For det betyr jo at hvis vi har alfa, det betyr at det her må være benevningsløst, så setter vi inn da alfa ganger p. Det er lik 0,08 gange 1 over nok gange en pris, og si bare 12,50 da, nok. Det er litt trangt her, jeg tror vi skal spandere på med å viske ut det der sånn, og så tar vi her. Så ganger vi det med for eksempel 12,50.
nok. Hvilken benevning har da produktet alfa ganger p? 1, ja, ble det sagt. Fordi at vi kan også kansellere her og si det at den nokken står i kjelleren der mot den nokken der, så den går mot den. Og vi står igjen bare med 0,08 ganger 12,5, som bare et tall. Så det her, alfa ganger p i benevning, lik 1. Og det må være sånn, for det er e opphøyd minus alfa ganger p, altså den karen her. Ingen benevning. Så det totale argumentet, slik at siden det der er pris, det er jo nok, sant? Det er jo 12,50, det er jo kroner og øre. Siden den er nok, så må den der være 1 over nok. Så det er derfor alfaen blir 0,08 1 over nok. Det er en rar benevning. Hva betyr det? Men sånn må det være for at dette skal gå opp. Sånn må det være for at venstre side og høyre side skal være lik. For det går ikke an å... Vi kan snu litt på det da, litt tullet å si kanskje, men vi kan snu litt på det. Hvis det her er nok, og det der er nok, og det her var e opphøyde noe i dollar. Hva skulle det bety? Kroner gange e opphøyde noe i dollar. Det betyr ingenting. Slik at det her, det må produktet av det der, altså hele totale eksponenten til eksponensialfunksjonen, er alltid nødt å være ubenevnt. Det betyr at hvis det der prisen er P, som selvfølgelig er kroner, så må det her andre være 1 over kroner. Det var det jeg har lyst til å si om dimensjonsanalyse, og at dette kan være fornuftig, slik at vi vet hva vi skal få til slutt. Bare viske ut det her, så det her får begynne å tørke litt. Da slår vi opp på 221 og ser på logaritma. Jeg har bare en liten ting. En sinusfunksjon og kosinusfunksjon. Jeg har hørt om sinus og kosinusfunksjoner. Opp med hånden så har jeg hørt om sinus og kosinus. Ok, det var en del som har hørt om det. Hva er argumentet til en sinus og kosinusfunksjon? Hvilken benevning har argumentet til en sinus og kosinusfunksjon? Har det benevning eller har det ikke benevning, en sinus og kosinusfunksjon? Altså, en liten ting til da. E opphøyd til minus alfa ganger p. Går det når jeg sier vi har kosinus til alfa ganger p? Dette er ubenevnt, og argumentet til en kosinusfunksjon må også være ubenevnt. Logaritma. Jeg har sagt til dere før at 10 nullte er lik 1, og så tar vi 10, og så kan alle ta frem kalkisen nå. For det her har jeg villig at dere skal bruke kalkis på. Og så regner vi ut 10 opphøyd 0,30, 10. Tar vi opp kalkisen alle sammen, og så regner vi ut det der, så kan vi prøve å gjøre det samme. Tar vi opp kalkis. Her har vi Google, og da tar jeg 10 opphøyd i, parentes, 0,30 10. Da får jeg det tallet der. Hva får dere? Det samme. Ja, da er jeg litt snill med meg selv, og så sier jeg det her tilnærmet lik. Ja, det her er lik 2 egentlig. Tilnærmer like mye egentlig å være. Og så har jeg lyst til å ta det her eksempelet. 10 opphøyd i 0,6990. Kan dere bruke kalkisen på det? 10 opphøyd i 0,6990. Og da får jeg det der fryktelig nære 5.
Och det här är ja, tillnärmad lek 5. La oss gjøre det her, la oss gi det her et navn. Og det er sånn matematikere jobber, de gir ting et navn. La oss gi det tallet her et navn. Ikke nødvendigvis Per og Pål, men la oss kalle det log til 5. Så kaller vi den karen her log til 2. Kanskje en parentes rundt sånn der. Så det här, hvis vi ser på detta, logaritmen, alltså 0,6990, det är det tallet vi må upphöja 10 i för att få 5. Låt mig säga där en gång till. 0,6990. 0,6990, det är det tallet vi må upphöja 10 i för att få 5. Så vi kan då kalle det her for logaritmen til 5. Med andre ord, logaritmen, eller ta 2 først her da, logaritmen til 2 er lik 0,3010, og logaritmen til 5 er lik 0,6990. La oss repetere dette her, og gjør det for en litt annerledes funksjon. Nå tar jeg det her og sier, ok, er opphøyde nullte, hva er det? Det må dere ta i hodet. Ikke lov å bruke kalkis på. Er opphøyde nullte? 1. Bra. Så tar vi er opphøyde 0,6931. Skal vi gå baklengs da og regne det. Så da gjør vi det her sammen. Så tar vi exp opphøyde 6931. Så dere tar fram kalkisen og regner det samme. Kanskje det da. Sånn det gjør det. Får dere det tallet der? Tilnærmet lik 2. Får dere dette tallet når dere bruker kalkis? Dere tar eksponensialfunksjonen. Om det er exp, kan hende dere har en egen knapp for det. Og hvis dere er litt usikre, skal jeg hjelpe dere i øvingstimene etterpå. Exp, og så tar dere opphøyde da, eller exp 0,6931, og da skal dere få et tall som er veldig nær i 2. Får dere det samme? Dere får bare error? Ja. Ok, la oss se på det her i øvingstimen, for da kan det hjelpe dere. Du får error? Nei, får det samme. Du får det samme, ja. Ok, greit. Men la oss prøve, dem som ikke får det til, skal vi se på det i timen. Men la oss se på følgende. Er opphøyd i 1,6094. Skal dere regne ut det? 1,6094. Da fikk jeg dette tallet. Hva får dere når dere bruker kalkisen? Eksponensialfunksjon opphøyde 1,6094. Hva får dere da? 4,999 etter andre, altså fryktelig nære 5. Ok, men da gjør vi som matematikere flest, vi gir det her et navn. Og vi kaller det her. Ok, det her er log. Hva skal vi gjøre? Hva skal vi kalle det her for ikke å blande det sammen? For her er grunntallet 10. Og da kaller vi det log.
Så vilket namn föreslår dere? Dere behöver inte föreslå det som nödvändigtvis står i kompendiet, men vi kan pröva att tänka det själv vad vi vill ha gjort om vi har varit den första i världen som uppdagade detta här och skulle bli världsbekänt och historisk och komma på namn. Vilket namn ska vi ge det där? Gitt att vi har kallat det här med tier grundtal för log, vad ska vi kalla det här? Naturlig log, ja. Alltså ln brukes det och kalla det här till 2. Som betyder logaritmen naturell eller något sånt. Jag tror det är franska, jag är helt säker. Jag tror det är logaritmen naturell. Och då spör jag frågan, varför är det där naturligt? Varför är det här naturliga logaritmen och den här den onaturliga? Man låt oss ta den naturliga först. Varför är det här den naturliga logaritmen? Hva synes du naturlig med det her? Hva som så naturlig med 1? Hvis vi klarer litt på siden her, så ser vi. F av x er lik a i x t. Er det noen som husker i hodet hva er derivert av a i x t? Det er a i x t. Det er det samme. Og derfor er det her en veldig naturlig funksjon, en veldig fin funksjon. Og derfor kaller jeg dem naturlig funksjon. Det er ikke sikkert at det er bare det her som er opphavet, men vi kan ha det her som en huskeregel. Slik at når vi har en her, som er sin egen deriverte, jamfør dette, så er det på en måte naturlig. Og da kaller vi den her også for ln til 5. Så hvis vi skal skrive opp dette her generelt, og da spør jeg her, hvis du har 10 opphøyd i xt, 10 opphøyd i xt, nei, 10 opphøyd i etter andre lurer i, er lik x, hva skal stå her oppe? Log x, ja. Bra. Log x. Det er helt rett. Og hvis vi gjør det samme her, i oppe i et annet lurer i er like x. Hva skal stå opp i eksponenten til eksponensialfunksjon? Si det høyt. Ln x. Det er helt rett. Hva gjør jeg for så? Men hvis vi ser på dette her, hvis vi skal lage en egen personlig huskeregel for dette her, hvilken huskeregel vil dere bruke på den her? Stirre dette i senk, og stirre dette i senk. Jeg har i hvert fall en egen huskeregel som jeg bruker, og det er eksponensialfunksjon og ln, det slår hverandre ihjel. Altså, hvis du vil ha det som står oppe i eksponenten ned på jorda, ned på landjorda, så ser vi at eksponensialfunksjonen og logaritmen, de er på en måte inverse funksjoner. Fordi at eksponensialfunksjonen, nå kladder vi litt på siden igjen, eksponensialfunksjonen er jo a i xt. Altså, da står den oppe i eksponenten og er liksom over bakkenivå, høyt oppe. Men hvis vi skal ha den her, hvis vi skal ha den her ned, så ser vi at hvis jeg vil ha x ned på bakken på en måte, så vil jeg ha et eller annet like x og få den på bakken. Jo, da tar jeg bare ln av den tingen. I oppe i ln x. For da ser du at hele greia her er på bakken, men den ln der får den, er oppe i himmelske til å si, eller oppe i eksponenten, men den ln der presser den der ned på en måte. Det er liksom ikke matematiske regler skal til å si, det er mer sånn huskeregel. Med andre ord, hva kan en ln gjøre? Jo, en ln kan jekke ned de x'ene som er her og lever sitt liv her oppe og litt høy på pæra. De kan jekke dem ned på bakkenivå. Så en ln, hvis du skal løse med hensyn på x, så er det på en måte litt vanskelig. Fordi at den står jo der oppe.
Så hvis vi skal løse med hensyn på x alene, hvordan får vi den her ned på bakken og kan gjøre noe med den og dele og gange på begge sider og så videre? Jo, da kan vi bruke et redskap. Og det redskapet heter LN. Og LN er så kraftfull at det greier å ta den x-en som egentlig lever sitt liv opp i eksponenten her, ned på bakkenivå. Og det her skal vi bruke oss av, benytte oss av mange ganger, for vi skal løse med hensyn på x alene. Men når x-en lever sitt liv helt her oppe i eksponenten, så er det litt vanskelig. Men vi har et våpen for å få det ned, og jekke ned på bakken, og det heter LN. Det er min lille huskeregel, som du liksom lager en liten sånn historie rundt, og da husker jeg det. Så når jeg ser den ligningen her, så har jeg på en måte en liten historie, og den historien husker jeg. Og når jeg husker historien, så husker jeg regelen. LN, et redskap til å jekke ned x-en på bakkenivå. Da slår vi opp på side 225 i kompendiet. 225. Og da skal vi se på regneregler til eksponensialfunksjon. Regneregler til eksponensialfunksjon. Jeg tror jeg trenger litt mer tavleplass. Og det vi gjør da, la oss se på den metoden vi bruker her nå. Husker dere før så tok vi et eksempel, et sånt enkelt numerisk eksempel, som vi har kontroll over, så vi vet svaret på. Og så ser vi hva reglene er, og så generaliserer vi derifra. Det er på en måte ikke et helt vanntett bevis, men det illustrerer hva som foregår mellom linjene, behind the lines, behind the scenes om du vil. Slik at det vi, den metoden skal vi bruke nå er å se på regneregler. Og da tar jeg på side 225 nå. Og da tar jeg 2 ganger 3. Det er lik 6. Men dere er enige i det at hvis vi har her, jeg kan kladde det på siden her, at hvis vi har E oppe i LN x, så er det x. Det kan vi ha her nå. Så dere er enige at 6, det kan jeg skrive som E oppe i LN x. Kjøper dere den? For dette er jo x, ikke sant? X er like E oppe i LN. Sånn. E oppe i LN 6. Right? Så da har vi den. Men så tar jeg nå 2 ganger 3 en gang til, som også selvfølgelig er 6. Og nå tar jeg bare 2-eren. Kun 2-eren. Ja, men jeg har jo det at E oppe i LN til 2, det er lik 2. Og så ser du at, hva jeg kaller med inversoperasjoner. Dette er ikke lov, men det er som en huskeregel. Jeg stryk den mot den, og så står den bare med 2-eren. 2 er lik 2. Og så har jeg E opphøyd i LN til 3, det er jo 3. Ja, men E og LN, det er inverse operasjoner, vi står bare med 3 lik 3. Det er liksom ikke helt strengt matematisk, men det er i hvert fall en god huskeregel. For vi sa jo at E opphøyd i LN, whatever, er whatever, nede på bakkenivå. Ja, men da ser vi da. 2, det er jo samme som E oppe i LN til 2. Og 3, det er jo samme som E oppe i LN til 3. Og hvis vi har 2 eksponenter, så hvis dere kan se på, jeg husker ikke hvordan side det var på, la meg se om vi finner det for dere. Sånn. Det er noe av det første vi lærte, er at hvis vi har 2 eksponenter her, A oppe i Marius ganger A oppe i Nils. Men det kunne jo vært A, den kan jo være E for eksempel 2,7. Da ser vi at vi bare plusser sammen disse.
Men det betyr at vi plusser sammen til to karene her. Slik at dette blir E opphøyd I Ln til 2 pluss Ln til 3. Med andre ord, vi har skrevet 2 ganger 3, altså 6, på to måter. Vi har skrevet det på E opphøyd Ln 6. Men I tillegg til det, så også E opphøyd Ln til 2 pluss Ln til 3. En gang til, forkorta jeg. Det et godt spørsmål. Nå forstår jeg spørsmålet. Den spør om det her. Ja, men det her det et godt spørsmål. La oss se på dette. Den spør om Ln 2 pluss Ln 3. Det lik spørsmålstegn? Ln 5. Ja eller nei? Nei, dette galt. Det ingen regnregel som sier det. Det et veldig godt spørsmål. Og svaret nei. Du kan ikke an å legge sammen Ln'ene på den måten her. Så når vi driver med logaritmer, det noen rare funksjoner, de kan vi ikke legge sammen på den måten der. Med andre ord. Hvis, altså to ganger, disse her jo lik, så det betyr at da må eksponenten her, og eksponenten her, De må være like, slik at da får vi at Ln til 6 lik Ln til 2 pluss Ln til 3. Eller det vi kan skrive på en annen måte. Jeg skal skrive det her som 2 ganger t. På andre ord, hvis du har Ln til et produkt, så det samme som å ta summen av hver Ln. Så det du spurte om, jeg kan skrive det her på en annen måte. Det du spurte om Ln til 5, men Ln til 5 det samme som 2 pluss 3. Så det her Ln til 2 pluss Ln til 3. Svaret nei. Så hvis du tar Ln til en sum, så går det ikke an å gjøre noe med det. Det har ingen regnregel for en sum. Veldig godt spørsmål. Så man svarer nei, vi har ikke noen regnregel for logaritmen til en sum. Det vi derimot har, regneregelen til logaritmen for et produkt. 2 ganger 3. Så når det ganging, så har vi en regneregel. Når vi har pluss, forget it. Så kan vi gjøre en ting til. La oss ta ett eksempel til. Skal vi se hvor vi får plassene da. Kanskje vi får plass her. Sånn. La oss ta 2 delt på 3. 2 delt på 3. Ja, men det jo samme som E opphøyd Ln til 2 delt på E opphøyd Ln til 3. Kjøp dere den. For da har vi bare brukt definisjonen helt bort på hjørnet her. Ok, men denne karen der står I kjelleren. Hvordan får vi ting som I kjelleren opp? Minus, ja. Bra. Så det her, da får vi E opphøyd Ln til 2 ganger E opphøyd minus Ln til 3. Jo, men da bruker vi samme regel som I stad, det at når vi har logaritmen til to ting, så det bare å legge dem sammen. Men her det minus foran, og da blir det E opphøyd Ln til 2 minus Ln til 3.
Så att det är en streck här och en streck där. Hvis vi ska skriva e 2 delt på 3 med sån allan grejer. Vad blir det då detta här? Hvis x är 2 tredjedel. Vad blir då 2 tredjedel? E opp i det. Tar det jo som e opp i det. Allan til 2 delt på 3. Man visste denne her som är 2 delt på 3. Den är också lik 2 delt på 3. Så vi låt mig skriva det här på ett och samma brett. Låt mig bara skriva det här en gång till för att det blir lite oöversiktligt att ha det på två linjer. Ln till 2 minus ln till 3. Man 2 delt på 3 är ju 2 delt på 3. De måste ju vara lik. Man ser att de är lik. Så måste ju denna karln här och denna karln här vara lik. Med andre ord, hvis vi har ln til 2 delt på 3, så er det samme som ln til 2 minus ln til 3. Med andre ord, vi har en regel for produkt. Vi har en regel for divisjon, brøk. Men vi har, beklager, ikke en regel for en sum. Altså ln til 2 pluss 3, det er ingenting annet enn ln til 2 pluss 3. Det går ikke an å gjøre noe mer med. Så ganging og deling går bra. Og så hvis vi tar og oppsummerer dette her, så går vi ned på side 225. At vi har ganging her går bra, for da er det bare pluss, mens deling gir minus. Så vil jeg illustrere den siste regelen her, og det kan vi se på egentlig litt selv her. Det er at hvis vi tar 2 i tredje, oi sånn, det ble feil. 2 i tredje, det er jo ln til 2 i tredje, sånn som dette. Det er det som står på side 225 på ligning 118. Ligning 118, det er 2 i tredje, det er ln til, e opp til ln til 2 i tredje. Men vi kan også skrive det her som 2 opp til tredje. Altså det er jo det samme. Og bare skrive den der toeren her, bare skrive den toeren der, som e opp til ln 2. Men det her er jo e opp til ln 2 ganger 3, og da kan vi sette 3-en foran eller bak, det er smak og behag. Vi kan sette den der foran eller bak, det er smak og behag, og da ser vi at hvis vi sammenligner disse to, så er ln til 2 tredjedel, samme som flytter 3-en ned. Ser du? For der er 2 i tredje, og der er 2 i tredje. Og 2 i tredje må være lik. Vi kan skrive det på følgende måte. Vi har nå 2 i tredje. Det er det samme som e opphøyd i ln til 2 ganger 3. Men vi har også at 2 i tredje, det kan skrives på formen e opphøyd i ln til 2 tredjedel. Og siden 2 tredjedel er lik 2 tredjedel, altså disse er lik, så ser vi at denne og denne er lik, nemlig at ln til 2 i tredje er lik 3 ganger ln til 2.
La meg si litt om akkurat det der, for denne her er ekstremt viktig. Det her betyr at hvis du tar ln til a opphøyd i p, så kan du bare flytte p ned. Og det var jo akkurat det her som vår personlige huskeregel, nemlig at ln, det jekker ned folk som høy på pæra. Det i hvert fall min huskeregel. Så det betyr, hvis vi ser på det her generelt, hvis du har a opphøyd i p, og vi skal liksom løse med hensyn på prisen p, hvis p er pris, da, det kan være hva som helst. Og vi greier ikke å løse med hensyn på p-en hvis p-en er oppe i eksponenten og flyg. Og at den er så høy på pæra, så greier vi ikke å gjøre noe med den. Og hvis vi greier å gjøre noe med den, så må vi jekke ned på bakkenivå. Kom den ned på jorda. Og det er ett våpen vi greier å bruke for å få folk, skal jeg ta og si, eller objektvariabler ned på jorda, det er logaritme. Så hvis vi tar ln av en karl her, er lik høyre side da, whatever høyre side er. Da kan vi ta ln på begge sider, for det er lov. Det er lov å ta ln på begge sider, så hvis vi tar ln på venstre sida, så tar jeg også ln på høyre sida. Så der ser du faktisk en ny operasjon som vi gjør. For vi har rett og slett bare venstre side lik høyre side. Lik høyre side. Og vi har sagt at vi kan gange med ting, vi kan dele med tall. Men vi kan jammen med også ta logaritmen. På begge sider. Og det er en ny type operasjon. Det er en ny type operasjon. Men så lenge vi gjør det samme på begge sider, go for it. Men det her betyr at hvis vi bruker regelen, så flytter vi jo bare en karen her ned. Det her det betyr, ifølge den regelen der, så betyr det samme som P ganger ln til A, er lik ln til høyre side. Så hvis vi skal finne prisen P nå, hvis prisen hadde vært P, jo, men da er det bare det her. P er lik ln til høyre side, delt på ln A. Jeg vet ikke om dere ser, så vi skal si det høyt. ln jekker ned tall som er høy på pæra. Altså som er oppe i eksponenten. Det er i hvert fall min personlige huskeregel, som ikke står i noen mattebok. For dette er jo veldig sånn uoffisielt dette her da. Men det er en god huskeregel som gjør at de greier å huske dette. Og jeg skal love at dere som er økonomer, men også dere som er logistikere, når dere skal bruke renteformelen, så er dette her massivt brukt, for at renteformelen, da kommer ofte altså antall terminer opp i eksponenten, og vi er ofte sånn at vi skal finne antall terminer, for det er kjempehott i finansmatematikk. Er dere som har hørt om det? Finansmatematikk. Så det brukes også i sånne sammenhenger. Så det betyr at en ln her, eller tilsvarende for log, det er våpen og verktøy som vi har for å jekke ned tall som er høy på pæra. Og hvis vi ser på side 226, så ser vi at det er akkurat samme for log. Akkurat samme for log. Og hvis vi ser nederst på side 226, så ser vi svaret på et veldig godt spørsmål. Ser du det på NB? Det finnes ingen enkle regler for en sum eller differens. Det er ingen enkle regler, så de må vi bare leve med. Altså det vi skrev her, ja, nå har jeg visket det ut da, for det er ikke lov å skrive feil ting på tavla, men ln til 2 pluss 3, det er lik bare ln til 2 pluss 3. Det går ikke an å gjøre noe med. Ja? På side 226, så står det at ln av a opphøyd i p.
Ska vi se 226 överst? Ja, så står det att logaritmen av a till b är gånger den naturliga logaritmen av. Ja. Det är ett gott spörsmål. Tror du att det här är en skrivfel eller är det rätt? Väldigt bra spörsmål. Vad tror du då? Är det rätt eller skrivfel? Upp med handen som menar rätt. Ja, jag tar handen ner. Ja, det är skrivfel. Bra observerat. Det är bra folk är vaken här. Så här kan du skriva log. Så det vi kan säga är att allt som har med log att göra, då är det log. Allt som har med ln att göra, är ln. Det är sammanhang av alla detta här är riktigt nog, men det trenger vi inte att tänka så mycket på i första omgången. Så vill jag bara ta ett litet exempel som jag egentligen har sagt, men jag vill göra det likaväl för att det blev så mycket teori i detta här att jag har lust att ta ett exempel som illustrerar bruken av detta här. För husk på en ting. Detta här är lite tørre teori, men när vi kan teorin så är vi stand till att göra ting som vi tidigare inte var i stand till. Och ekonomin och logistiken den blir mycket fattigare om vi inte hade haft matematik. Så om dere syns finansmatematik är vanskelig eller lagerstyrning är vanskelig, supply chain management är vanskelig, så blir det faktiskt en del lättare om vi har kontroll på matematiken. Och här ska jag visa dere ett exempel på hvordan kjedelig tørre teori med för exempel logaritmer kan brukes till ting i det verkliga liv. Och låt oss ta ett exempel på sida 229. Så alla slår på sida 229. Och där ska vi ta ett exempel sida 229. Och det är från Bedøk. Är någon som har bøk 300 Bedøk upp med han? Ja, det är en hel gäng. Kapitalen K0 placeras i en bank då i år 0. Räntan är P lik 6%. Det vill säga P ränta R är lik 0,06. Hur lång tid tar det för kapitalen fördubblas? Hur lång tid tar det för kapitalen fördubblas? Och då har jag skrivit upp här ränta. R är lik 0,06. Och så skriver jag här X är lik tid i banken. X:en det är alltså hur länge må det vara i banken visst vi ska fördubbla kapital. Och då ser jag att vi har en K0 startar med och det går över till 2K K0. Så att hur lång tid tar detta där från du har för exempel 10 000 kronor till du har 20 000 kronor. Gitt att ränta är fast och konstant. Fast och konstant. Över hela perioden. Så vilken formel ska vi bruka nu? Vi ska ha en uppgift av ränta och kapitalisering. Vilken formel ska vi bruka? Vad är utgångspunkten? Är det någon som har sett ränteformeln för? Som i andra fagen det här, visst du har kx är det samma som k0 1 plus r i xt. Är någon som har sett en formel där för? Upp med hand. Det är många. Så spör frågan, är någon som har sett en formel där för i andra fag än matte? Upp med hand. Det är någon det. Är någon som har lust att räcka upp handen och säga vad är den formeln här si? Vad är den forskjellige størrelsen? K är x, k är r, k är k0 och k är kx. Jag vill lyfta räcka upp handen och fortälla mig vad de olika symbolerna betyder och vad den formeln här säger. Nej, ja, k0 är kapitalen i starten. Det är den här. Det är riktigt. Startkapitalen. Ja, antal procent i ränta, så R är ränta. Ja.
Riktig, så det her er antall terminer. Altså tid i banken er lik antall terminer. Det er bra. Det skal da bli kostnaden i nær kapitalen etter så mange terminer. Ja, så KX, det er kapitalen etter X antall terminer. Det er helt rett. Så det er antall terminer. Så det her er kapital. Kan vi skrive sånn? Kapital. Skriv bare copy. Kapital etter X terminer. Det er rett. Og da kan vi kanskje gjøre sånn da. Der. Startkapital. Den er der. Og det her, X-en her, er hashtag. Vi skriver bare det. Det er ikke alt som er på Twitter som er hashtag. Men det her er antall terminer. La meg spørre et spørsmål. Når en størrelse er oppe i eksponenten, hvilken enhet eller benevning har en størrelse som står oppe i eksponenten? Hvilken benevning har en sånn? En, ja. Den er ubenevnt. På samme måte som, skal vi se om jeg kan skrive det her, e opphøyd i minus alfa ganger p, så måtte hele den tingen der være ubenevnt. Så hvis p er pris, så må den være 1 over, hvis den er nok, så må den være 1 over nok. Fordi at hele dyret her må være ubenevnt, eller 1 om du vil. Ubenevnt. Altså ingen benevning. Det er fordi at alt som lever oppe i mennesket, det vil si, oppe i eksponenten, er ubenevnt. Det gjelder om du har eksponensialfunksjon, det gjelder om du har noe annet. Men du ser her, x er bare et antall. Det er antall terminer, ikke nok, men det er fortsatt bare et antall. Det kan stå i 5 år, 5,5 år, det er antall terminer. Oppgave, finn x. Mest klassiske matoppgave som finnes i hele verden, finn x. Ja. Jo, tiden har gått ut, men jeg skal bruke 3 minutter over tiden i dag for å fullføre dette. Det er helt rett. Hvordan gjør vi det her, finn x? Vi vil fullføre det, for nå er vi midt i et eksempel. Finn x. Hva gjør vi? Hva gjør vi? Se venstre handa mi. Hva gjør vi? Vi skal finne x-en. Vi skal ha x alene. Det er det oppgaven vi står i. Finn antall terminer. Hva gjør vi? Vi bruker LM for å jekke ned x, ja. Det er helt, helt rett. Så la oss prøve det. Jeg vil først dele på K0 her nå. Så jeg vil gjøre det aller først. Og da flytter jeg den over dit, ikke sant? Så det her blir kx delt på k0. Her lik 1 pluss r opphøyd i... Jeg skal bare se nå. Bare skriver det sånn. 1 pluss r i xt. Det eneste jeg har gjort nå, det er bare å dele på k0 på begge sider. Jeg vil gjøre det først, for da blir jeg bare ryddig. Og så gjør vi trikset ditt, nemlig jekkende folk som er høy på pæra, og det gjøres ved dette våpenet her. Dette er jekkende våpenet vårt. Men da ser vi at regelen her er at hvis du har LN til et sånt uttrykk, så er det jo samme som flytter den ned dit. Det var jo jekkende regel. Nesten så jeg vil kalle den der regelen her, den regelen her, får jekke ned regelen, men det kan vi ta litt senere. Og når vi jekker ned den, så får jeg LN, la meg kalle den her bare på venstre side. Og da flytter vi ned den, så vi har x ganger LN til 1 pluss r. Så jeg var litt lat, og kallte det bare venstre side. For å slippe å skrive hele dyret der. Men vi skjønner at venstre side er det greia der. Og hva gjør vi nå da, for å løse med x alene? Dele, ja. Dele på LN, 1 pluss r.
Og hvis vi gjør det på ene siden, så gjør det på andre siden. Ln til 1 pluss R. Fordi at da ser vi at den kan strykes med den. Og det vi står igjen med da, det vi står igjen med da er venstre side delt på ln til 1 pluss r er like x. Ok, men da bare setter vi inn da. X er lik venstre side på ln til kx delt på k0 delt på ln til 1 pluss r. Hva er kx delt på k0? To, ja. For det at vi sa jo at det her er kx om du vil. Går til kx, så forholdet mellom kx og k0 skal være 2. Det skal fordoble seg. Så da blir det her ln til 2 delt på ln til 1 pluss 0,06. Og det her vil jeg at dere skal ta fram kalkis og regne ut. For det er det siste vi skal gjøre denne timen her. Alle tar fram kalkis og regne ut. ln 2 delt på ln til 1,06. Hvis dere er usikre på hvordan det gjøres, så skal jeg hjelpe dere nå i øvingstimen etterpå. ln til 2 delt på ln til 1,06. Er noen som har et svar? Ja. 11,89. 11,9 da, avrunder jeg det til. Hva er 11,9? Gi en økonomisk tolkning av 11,9. Hva er 11,9 for noe? Ja, det er riktig. X er antall terminer i banken for at kapitalen skal fordoble seg, forutsatt at renta er 6% og konstant i hele 11,9-årsperioden. Da håper jeg at mange blir her etterpå og gjør øving 4.